vaksinert uke 16, og vi har planer for uke 17, uke 18. Han prøver å fylle vaksinekalenderen. For i Hå kommune i Rogaland er det flere som ikke vet at det nå kan være deres tur til å få vaksine. Når jeg så for et par dager siden, der var det fortsatt 150 ledige timer nå på onsdag. Det er onsdagene vi typisk vaksinerer. Og det er klart at da prøver vi å få tak i folk og si nå må dere faktisk gå inn og bestille en time. Og så er det ikke alle som får det med seg, så må vi ringe og få satt dem opp. Vi har hørt at noen kommuner har litt problemer med å nå ut til befolkningen. Nakstad mener kommunene bør varsle befolkningen i god tid, for det kan være vanskelig å vite når akkurat din gruppe er neste på prioriteringslista. Det er nok lurt i hvert fall 3 uker før vaksinasjon at man informerer den enkelte innbygger om at nå er det snart din tur, du bør bestille time til vaksinasjon. Og ikke minst når man kommer inn mot sommerferien, så er det viktig å være enda tidligere ute, sånn at folk også kan planlegge deler av sommerferien sin og stille opp og få en vaksine når den er tilgjengelig. Akkurat hvor mange vaksiner som kommer for eksempel til Hå kommune, er vanskelig å si sikkert flere uker i forveien. Det sier Preben Aavitsland ved Folkehelseinstituttet, som mener kommunene har klart å utnytte vaksinene de får. Er dere redde for at noen vaksiner vil gå til spinnelen? Nei, vi er egentlig ikke det, for vi ser at kommunene er flinke til å ha reservelister, og de er flinke til å ringe rundt og kalle inn folk for å fylle opp timene. Vi er i gang med masse vaksinering. Og der blir signalet til befolkningen at nå må de faktisk følge med, sant? Følge med på hjemmesiden og se er det min tur snart. Og hvis ikke det er din tur nå, så er det kanskje allerede i neste uke.